Ja, så er det oppgave 1.37a. Konstruere et rektangel med sidene 4 cm og 6 cm. Regn ut areal. Vi tar da og lager et linjestykke med bestemt lengde. Vi lager den lange siden først, 6. Så skal vi ha et linjestykke til med fast lengde. Det skal være på 4. Ok. Så kan vi konstruere en rett vinkel. Den skal være her. 90 grader. Ikke 60, men 90. Klokka. Ja, korrekt. Så lager vi da hjelpelinje opp der. Stråle igjen to punkt, sånn og sånn. Så konstruerer vi også en 90 graders vinkel. Den veien der. 90 grader med klokka, ok. Og en ny stråle fra det punktet til det punktet der. Da bruker vi en sirkel. Definert ved sentrum periferipunkt, der og der, for å finne det punktet som skal være her oppe. Det, sannsynligvis. Så tar vi skjæring mellom to objekter, mellom den sirkelen der og den der. Så har vi fått punktet det. Og til slutt kan vi lage en parallell til den linja her. Før vi tar skjæringspunktet mellom de to linjene der og finner det siste punktet i rektangelet. Det er flere måter å gjøre det på, men det her er en som i hvert fall fører til helt riktig resultat. Sånn og sånn. Og så kan vi fjerne de objektene, ikke fjerne, men skjule de objektene som vi ikke lenger har bruk for. Det er jo en god del. Vi trenger heller ikke det. Vi kan flytte de vinklene ut. Og så viser bare verdien på den vinkelen. Likadan den her flytten ut. Vis kun verdien på den. Og så kan vi endre navn på de punktene her, så den blir mer sånn som den skal være. Den til C, og den heter jo allerede det, så den er grei. Og så skal vi da regne ut arealet av den her. Det første vi kan gjøre, det er jo å måle lengden på siden. 6, 4, 4 og 6. Arealet av en sånn, det får vi ved å ta 6 ganger 4. Det blir fortsatt på A. Arealet er 6 ganger 4. Centimeter i andre. Det går an å bruke en latexform, men vi gidder ikke det. 6 ganger 4 er 24 centimeter i andre. Ok. Så gjør den der litt større da. B. Konstruer et nytt formlikt rektangel i målestokk 2-1. Regn ut arealet til dette rektanglet.
Ja, målestokk 2-1, da jo tallet som står først der, det større enn tallet som står bak, så det her blir et mindre rektangel. Hver av siden i det nye rektanglet vil være halvparten så stor som siden i originalen her. Vi kan jo først, ja, vi kan jo bare ta også flytte objektet med vektor først. Derifra til dit. Vi flytter litt lenger. Tar og gjør det sånn. Og så, vi ser om det finnes. For større objekt fra punkt med faktor. Faktoren her blir 0,5. Og den godtar ikke komma, jeg bruker punktum, 0,5. Der har vi endelig det rektanglet vi ute etter. Så hvis vi nå tar og skjuler det parallellforflyttet rektanglet, så har vi kun, skjuler den her også, de punktene som var til hjelp. Her. Vi bare skjuler dem. Skjuler vi det? Notet det her da, velg et annet punkt F, egenskaper, skjul objekt, så flytter litt på de her. Nei, da var feil igjen, flytter den litt inn da. Der har vi da fått et nytt rektangel i målestokk 2-1. Vi måler siden på det. 3 der, 2 der, 3 der og 2 der. Så kan vi endelig svare på B. Regne ut arealet av det. Arealet blir 3 gange 2. Andre som er lik 6 centimeter i andre. Ok, nå gjør vi det litt større. Sånn, flytter litt grann. Regn ut forholdet mellom arealene til de to rektanglene. Og forhold, som sagt i en tidligere oppgave, det betyr at vi tar arealet til et av dem og dele på arealet til det andre. Og det letteste er jo hvis vi tar og deler det store rektanglet på det lille. Forholdet mellom arealene er 24 delt på 6, som er lik. De som er gode i gangetabellene vet at det blir 4. De som ikke er så fryktelig god idé, kan få det bekreftet ved at vi regner det ut. 24 delt på 6 er lik 4. Sånn du ser. Ok. Gjør vi. Ja, det. Vi regner med at den er grei. Det var jo ikke B, det var C.
konstruere et nytt formlikt rektangel i målestokk 1-2 i forhold til rektanglet i A. Regn ut areal til det rektanglet også. Ja, først har vi en parallellforsyning. Flytt objekt med vektor, tar den. Flytt det derifra og så nedover dit. Tar vi og flytter litt på ting her, så vi... har plass nok. Sånn. Og så skal vi flytte det kanskje enda litt unna. Ikke enda sikker på. Ja, kanskje nå har vi plass til det vi skal stå med til slutt. Og så har vi her oppe på større objekt fra punkt med faktor. Objektet den. Fra det punktet med faktor 2. Altså det skal bli dobbelt så stort. Det er korrekt. Og så kan vi da skjule nei, det var feil. Jeg skjulte feil rektangel. Litt annet. Firkant, mangkant, enmerket. Skjul det. Også de punktene som er sammen med den vektoren der trenger vi ikke å se. Hva er det her? Vi gjør det litt forvirrende. Sånn, der har vi da nytt rektangel som er i målestokk 2-1. Jeg har byttet om, ser jeg på målestokken der, men det er ikke så nøye. Så vi skal regne ut areal av det store rektanglet. Det blir litt sånn motsatt av fasiten her, men fordi at jeg utførte den forminskingen før forstørringen. Det skulle jo egentlig være forstørring før forminsking. Men det vi kan si her, det er at arealet til det store rektanglet er, så kan vi måle siden i det, 8 og 12. Areal til det store rektanglet er 12 gange 8 centimeter i andre, som er lik, kanskje bruker kalkulator her, 12 gange 8 96. Så det oppgave er, regne ut forholdet mellom arealet i det og arealet til det opprinnelige rektanglet. Forholdet, da tar vi arealet her, delt på arealet der. Oppgave E. Forholdet er, jeg fikk 96. Som er lik 96 delt på 24, som er 4. Ok. Så gjør det her litt større.
vær oppmerksom på at når du ser i fasiten, så vil det være sånn at i fasiten så står på B så står det her svaret som vi har på D, og på C står det her svaret som vi har på E, og omvendt. Nå går vi til oppgave F. Hva kan du si om sammenheng mellom målestokken og forholdet mellom arealene? Jaha, det er det vi kan si. Hvis sidene, nei, hvis vi forstørrer, til det forstørrer et rektangel, til det dobbelte, blir arealet 4 ganger så stort hvis vi forminsker arealet, nei, rektangelet til halvparten, halv blir arealet 4 ganger mindre. Ok, så gjør det der litt større. Det da svarer på KF. Lagre 137.